Vi hopper 810 år frem I tid. Her Jakob Oftebro og Kristoffer Hivju. Velkommen. Ja. Ja, nå skal vi kjøre på her. Hva Birkebeinerne? Ja, man kan jo si at dette her Vasaloppet på norsk. Egentlig det en film om to barnevakter som på søndagstur over fjellet. Og med litt sånn sjokolade opp. Så, ja. Du har sagt, Jakob, i et intervju jeg leste... Dette min dødsdom som skuespiller. Du har sagt at du er som en flink pike. Du veldig flink pike. Det to helt forskjellige ting. Altså. Han andre som var med var veldig flink, da. Jeg var med. Men det noe som dere som da har holdt på lenger, voksne, det noe som slipper tak etter hvert, at man blir litt mer snill med seg selv? Altså, jeg var også ekstremt... Det stemmer. Altså, i den sammenhengen i forhold til flink pike, så var det nettopp I Damebladet som var sånn, kan, du på en måte en slags flink pike, kan man kalle det. Men sammen det de Birkebeinerne. Vasaloppet på norsk.